I tradisjonsrike omgivelser på Karl Johans vern i Horten ligger Sjømilitære Korpsets skoleetablissement. Korpsets oppgave er å utdanne og administrere bransjebefal til Sjøforsvaret. Ja, Jens. Ja. Da vi på, nå har vi fått lokasjon på en Uno X. Hva tenker du? Jeg gleder meg som en liten unge. Mm. Jeg har høye forventninger til Eirik i dag. Jeg aner jo ikke hvor vi skal, men vi er jo nærme vann, så kanskje vi skal på en båt. Det er morsomt at du sier det, for det er det jeg har sagt de siste dagene nå. Ja. Jeg tror at det er noen type båtopplegg. Det hadde vært skitkult. Vi har aldri undersøkt en båt før. Nei, men igjen, vi står jo helt uvitende her, så vi aner ikke. Nei, altså, man vet jo aldri hva Eirik kan finne på. Han finner jo på de rareste ting, så for alt vi vet, så kan vi jo ende opp i, ja, fra A til Å, liksom. Mm. Men ja, nå sitter vi jo i, vi sitter i bilen, og vi venter på lokasjon. Der er resten av crewet. Nå er det lokasjon 3 vi skal på. Så da tenker jeg at vi sier at vi er klare, og så kjører vi. Det er spredt rundt det området Fornebu innom mot Oslo. Like etter at konge og regjering hadde slått seg ned på en ny stad, kom de tyske bombeflyene. Tenk om det er en ubåt? Nei, det er, de er vel for små til å undersøkes. Altså, med tanke på at de har tullet så mye med ubåt, så regner jeg med det ikke er en ubåt. Ja, du vet jo aldri, ikke sant? Nei, det var ikke det. Men jeg tror ikke de hadde tullet med det, hvis det var det. Oi! Hå? Marinemuseum! Tror dere at det er her? Jeg tror det, ja. Ser sånn ut. Jeg heter Ida, og er vel kanskje den som er mest stille og rolig i teamet. Litt mystisk. Å ikke vite hvor vi skal har egentlig vært for meg ganske stressende, for jeg er sånn kontrollfrik, liker å vite hvor jeg skal, hva jeg kan forvente. Men så synes jeg det har vært veldig artig samtidig å ikke vite noen ting. Hva i all verden skjer? Det er ikke lov å kjøre inn. Ja, vi kan jo tydeligvis. Hæ? Åh! Er det en ubåt? Ja! What? What the fuck? Dette her er jo ting fra 2. verdenskrig.
Jeg har fått med meg det hintet faktisk, som jeg ikke har tenkt over i det hele tatt. Den jævla ubåten. Ok. Greit. Ja, der var ubåten. Vet du hva, hvis det er det der krigsskipet som vi så? Jeg kommer til å kaste opp. Jeg tror ikke det er så mye bølger der inne. Der er det! Kødder du? Skal vi seriøst på en båt? Det er insane hvis vi faktisk skal det. Når vi ankom lokasjon 3, det første jeg ser er en haug med bygninger. Og så ser jeg båten, og jeg jubler. Jeg tror at vi skal på båten. Da kan alle gå ut av bilene. Ok. Skal vi på båt? Skal vi på båt? Skal vi på båt? Vi skal inn her. Ja, greit. Det er godt nok det også. Så går vi ut av bilene, så sier Erik, vi skal ikke på båten. Vi skal inn her i Magasin B. Og så tenkte jeg, jeg hadde jo lyst på båten. Velkommen inn i Magasin B. Og det starter allerede. Kødder du? Her starter det. Jeg har ikke noe lommelykt. Stig på, gå inn i mørket. Du hører på sambanden. Skal jeg bare navigere meg frem her, liksom? Jeg skal peke deg i riktig retning. Og lys! Ja. Ok, feil vei! Yes, nå er dere altså da i underetasjen i bygget. Og vi skal opp, så dere kan egentlig bare følge meg. Nå er det jo ganske mørkt her, så som dere ser så har vi skrudd på nattkameraer. Nå står vi altså da inne i det som heter Magasin B. Er det noen som kan tenke seg hva slags kategori dette bygget her hører til? Bomber. Museum. Krigen. Ja, det var vel egentlig ganske spot on. Jeg er jo veldig interessert i krigshistorie i Norge, så dette var jo bare, for min del, var perfekt. Holy shit, så svært. Enormt bygg. Så jeg tenkte at ok, masse krigshistorie, kjempegøy. Og enormt mye å gå igjennom. Nå er jo ikke akkurat dette rommet her så veldig stort. Oi, det var en dør, det. Men! Wow! Det er bare å følge med. Wow! Holy crap! Nå er vi da altså i enden, og det som skal skje her i dette bygget her, er at Jens skal få lov til å avsløre hvor vi er. Så det som skjer nå er at vi skal rigge opp til historielesning, og så setter vi i gang. Er dere klare for å få vite hvor dere er? Yes. Let's go. Ja, velkommen til Horten. Dere fikk jo beskjed i går om hvilken retning dere skulle reise. Og nå sitter vi da altså her i Horten by. Så det som skjer først nå er at Jens skal få lov til å lese historien. Vær så god. Takk, Gir. Den var tykk. Nå sitter vi på Karl Johans vern. ...1819-1987. Anlegget på Karl Johans vern ble opprettet i 1819 som marineverftet
i Horten verft og overtok som marinens hovedstasjon fra 1850. Karl Johansvern avløste da Fredriksvern i Stavern og er grunnlaget for Horten som by. I 1855 ga kong Oskar den første anlegget navnet Karl Johansverns verft for å hedre sin far kong Karl Johan den tredje. Det er ukjent når basen begynte å bruke stavemåten Karl Johansvern. Forsvaret har drevet med avansert militærteknologisk forskning, utvikling og produksjon samt øving på området. Allerede i 1820 begynte verftsdriften, og det første skipet, en fregatt, ble sjøsatt i 1828. Oppføring av flere bygninger startet i 1822, og det var store planer for verftet. Disse planene ble gang på gang endret og redusert, i mange tilfeller på grunn av betydelige budsjettsprekker. Tidlig på 1840-tallet gikk det så langt at det var en reell fare for riksrett mot de ansvarlige ministerne. Fra 1830 til slutten av 1840-tallet ble det bygget i rykk og napp, hvor blant annet administrasjon og servicebygg ble fullført, samt redding, som er underlaget skroget står på under bygging, for ulike typer skip. I tillegg ble det også bygget mange boliger utenfor selve verftet, for offisierer og underoffisierer og eventuelt arbeidere som jobbet på Karl Johansvern. Disse ble kalt brakkestokkompleks. Da Karl Johansvern i 1850 tok over som marinens hovedverft, var området allerede utvidet, og det ble utover 50-tallet bygget to fort og fire strandbatterier. Det mest kjente fortet er mest sannsynlig Norske Løve, som sto ferdig i 1859. Det andre fortet, som het Citadelle, ble revet i 1971. Norske Løve er, sammen med hovedfortet på Oscarsborg, de eneste gjenværende i sitt slag i Norge. På midten av 1850-tallet ble det bygget en garnisonskirke, som er militær kirke. Dette er i dag Horten kirke. I løpet av årene fram mot den omfattende opprustningen i Norge i 1905 ble marinens torpedovesen lagt til Karl Johansvern. Det ble bygget flere kanonbatterier, utskytningsstasjon for torpedoer og mange nye bygninger, særlig for artilleriet og minevesenet. I 1914 ble marinens flyvesen anlagt her, og det ble startskuddet for Karl Johansvern mange år i funksjon som flyfabrikk. Det ble bygget både hangarer og monteringshaller for fly, og det var en stor produksjon av avansert militært materiell til flere våpengrener på stedet. Under Første verdenskrig var marinen oppført som nøytralitetsvakt, som betyr at det var til stede for å sikre at invadering og strid ikke foregikk på nøytrale områder. Dermed var det ekstra stor aktivitet på Karl Johansvern i alle krigsårene. Da spanskesyken tok verden med storm i 1918, gikk det også utover Norge. Sykdommen tok livet av mellom 13 til 15 000 nordmenn, og Karl Johansvern hadde den høyeste dødsraten i landet. 42 av disse dødsfallene knyttes til fregatten Kong Sverre, hvor ett av dødsfallene skjedde ombord. Pasientene døde i et midlertidig lasarett som ble satt opp i musikkskolen. Da tyskerne angrep Norge 9. april 1940, lå stasjonen nærmest åpen og måtte kapitulere. Tyskerne brukte stasjonen senere som reparasjonsbase for marinen og videreutviklet flyfabrikken. Ammunisjonsvirksomheten ble også videreført, så basen var viktig for tyskerne. For å ramme den tyske aktiviteten ble Karl Johansvern bombet av en stor flåte allierte fly i 1945. Det er anslått at ca. 350 tyske soldater døde under angrepet, og områdene i vest ble mer eller mindre utslettet. I tillegg ble blant annet verkstedkvartalet og deler av magasin B, som vi nå befinner oss i, ødelagt. Ingen nordmenn døde under angrepet. Magasin A, som siden 1864 har huset Marinemuseet, ble også truffet. Men skadene var ingenting i forhold. Begge bygningene står fortsatt, men magasin B ble bare delvis bygget opp igjen. Begge magasinene inneholdt tidligere utstyr til den norske flåten. I 1963 ble marinens hovedbase flyttet til Haakonsvern i Bergen. Mange av Karl Johansverns funksjoner ble dermed flyttet dit. Befalsskolen for Sjøforsvaret ble imidlertid værende her frem til 2005. I 1968 ble verftet endret til Horten verft og var i drift i 19 år til, fram til nedleggelsen i 1987. Fra 90-tallet ble salget av mange av eiendommene på Karl Johansvern oppjustert kraftig, da militæret konsentrerte seg om andre områder. Forsvaret har fortsatt betydelig tilstedeværelse med Forsvarets logistikkorganisasjon, marinemusikken og Forsvarets spesialstyrker.
paranormale hendelser. Her har jeg bare fått et stort spørsmålstegn. Men under så står det at det er rapportert at en kvinne i hvit kjole er observert i vinduet i magasin A. Ja, vi sitter da i et bygg som rett og slett har blitt bomba under 2. verdenskrig. 350 tyskere døde under angrepet. Det er en kvinne som jeg nylig hørte om, som er følsom, som har sagt at her inne i bygget her, her er det noe. Så det blir spennende å se om vi klarer å finne ut hvem eller hva det eventuelt er som befinner seg i bygget her. Om det er noen tyskere som henger hjem fra krigen, om det er nordmenn, hvem vet. Men før vi gjør det, så har jeg en liten overraskelse. Jens, vær så god. Du skal få lov til å lese historie nummer to. Oh god. Hæ? Wait, what? Again? Vi skal på et sted til. Hæ? Det så kult ut. Ja! Skal vi på båten? Jeg visste det! Det er dødskult. Ok. KNM Narvik. ...1964-2007. KNM Narvik F-304 er en fregatt i Oslo-klassen. Hun ble bygget ved Karl Johansvern i 1964 og ble sjøsatt år etter. Overlevering til Sjøforsvaret skjedde i 1966, og fregatten var en del av en flåteplan fra 1960 hvor Norge fikk bygget 50 nye marineskip til en pris av 840 millioner kroner. Halvparten ble betalt av USA. KNM Narvik var nummer 3 av 5 fregatter som ble bygget i det som kalles Oslo-klassen. Hun er jo lagd som en ubåtjager. Så hennes hovedoppgave, og vi sier bestandig hun når det gjelder et skip, hennes oppgave var å overvåke og eventuelt da nedkjempe sovjetrussisk ubåtaktivitet langs norskekysten under hele den kalde krigen. Og du kan si at en fregatt i den typen her sånn, hun er som et digert øre på havet. Hun lytter etter all lyd som er menneskeskapt. Og så er det da å finne fart, retning og dybde på ubåten, for eventuelt da i verste konsekvens å tvinge til overflate. Skipets steam-turbinmotor har 21 000 hestekrefter som kan få skipet opp i 30 knop, som er ca. 55 km i timen, og var russiske ubåters største frykt. Sammenlagt har skipet tilbakelagt 850 000 nautiske mil, som tilsvarer hele 37 ganger rundt jorda. Mm. Fregattene var i sin tid Norges største marinefartøy. Oslo-klassens fregatter ble bygget midt under den kalde krigen og hadde som oppgave å eskortere konvoier med militære forsterkninger langs kysten fra sør til Nord-Norge. I tillegg skulle de inngå i anti-invasjonsforsvaret og i internasjonale operasjoner, som på den tiden het Stanaforlant, Standing Naval Force Atlantic. I dag heter denne styrken Standing NATO Maritime Group 1, altså SNMG1, og er en av NATOs 4 stående flåtestyrker. Fregattene har deltatt i hele 55 internasjonale oppdrag, og det har tjenestegjort 25 000 menn og kvinner ombord. Skipene har hatt ca. 20 000 oppdrag. KNM Narvik har gjennomført over 60 tokt til Nord-Norge, inkludert 12 besøk til Svalbard og 19 i den internasjonale styrken. I 2001 var KNM Narvik en del av Active Endeavour, som er en NATO-operasjon som ble satt i gang samme år. Skipet deltok i 2 perioder fra 2001 til 2002, og igjen i 2004. I denne operasjonen overvåkes skipstrafikken i Middelhavet. KNM Narvik var i tjeneste helt fram til 2007.
Skipet var det siste operative fartøyet i klassen, og den eneste fregatten i Oslo-klassen som fortsatt eksisterer. Skipet ble offisielt et museum i 2017 og Norges største flytende museum. Absolutt alt av utstyr ombord fungerer som det gjorde da det tjenestegjorde i Sjøforsvaret. Faktisk kan man leie hele skipet til mange spennende formål, og hvis du følger nøye med, så kan du se KNM Narvik i filmen Gulltransporten. Da skal vi bli kjent med båten ombord. Vi har mannskapsmessen. Mannskapsmessen var et fristed for mannskapet. Her spilte de kort og oppholdte seg når de hadde fri og ikke var på jobb. Det var også her de spiste. Og så har vi byssa. Byssa er kjøkkenet ombord. Her var det kapasitet til å lage mat til om lag 150 mennesker. Og så har vi radiorommet. Det aller hemmeligste rommet ombord. Her foregikk all kommunikasjon med blant annet hovedkvarter og andre fartøy. Tilgang på radiokontrollrom, det var bare de som jobbet der inne. Telegrafistene, kryptografen og radioromsbestyrer. Uten det så var det ingen andre som fikk lov til å dra inn der. Vi må huske på at hun her kom i tjeneste i 1966. Da foregikk all kommunikasjon mellom militære fartøyer via marsjenøkkel. Altså, det sitter en telegrafist og telegraferer med en annen telegrafist på et annet skip, og det er jo bare sånne pip som kommer, men alt dette er jo et alfabet. Det som var viktig den gangen, det var jo å holde kodebøker og kryptering og alt sånt noe hemmelig. Man var livredd for at Sovjetunionen skulle få tak i disse kodebøkene, for da kunne man jo knekke kodene, rett og slett. Det var veldig strengt, og det var rutiner for hvordan man skulle ødelegge kodebøker og krypteringsutstyr og alt sånt. Det skulle kastes på sjøen i spesielle bagger og mye sånt. Det var kjempestrengt. Alt ble mye lettere når man da fikk kryptert samband utover på slutten av 80-tallet. Da ble ting noe lettere. Og så har vi noe som heter kapteinens messe. Det var her skipsledelsen oppholdte seg og spiste. Og så har vi skipsjefens lugar. Skipsjefens lugar befinner seg rett ved skipets bro, og inne i lugaren finner man bilder av kongen og dronningen. Og så har vi broen. Skipets bro er det eneste stedet ombord man kan se utsiden ordentlig. Og det var her seilasen ble styrt fra. Her inne var vaktsjefen, vakthavende navigatør, som passet på at de kjørte riktig vei, en menig rormann som kun styrte på sjefens ordre, og mannskap med kikkerter som holdt utkikk. Og så har vi kontoret. Kontoret ombord er så lite at det ble kalt verdens minste kontor. Rommet er lite og meget trangt, men det var akkurat nok plass til at man fikk gjort det man trengte. Og så har vi operasjonsrommet. Det er der det krigstaktiske spillet blir utført. Altså, det er der man sitter og overvåker. Og der er det tre funksjoner. Det er altså de som har ansvaret for å overvåke alt som er i lufta rundt oss. Så har vi en stor avdeling som overvåker alt som er på overflata rundt oss. Og så sitter det da en tredje avdeling som overvåker alt som er under oss. Så samler de all denne informasjonen inn i et ildledningssystem, som da sjefen får opp på sin skjerm, så han kan følge med på hva som beveger seg rundt fartøyet hans. Og så er skipsjefen det nærmeste du kommer Gud på et marinefartøy, så det er han som har avgjørende ordet på hva man skal iverksette av tiltak. Her befinner anti-ubåt våpenavfyringspanelet seg. På panelet er det en stor rød knapp det står fyr på. Ikke trykk på den. Nei, i så fall bør du ha deklarert at du får lov til å trykke på den. Hvis ikke, så kan det fort bli mye bråk hvis du trykker på den og det ikke er klarert at det skal smelle. Og så har vi rakettsystemet. Terne. Ternerakettsystemet, det er utviklet her i Horten. Rett etter 2. verdenskrig så begynte de allierte å undersøke om det var andre måter å bekjempe ubåt på enn å bruke synkeminer. Og i 1958 så sto ternerakettsystemet klart. Og det er et rakettsystem som skyter ut fra 1 til 6 raketter om gangen. Vi har noe som heter et terneladerom. Det er der alle rakettene lades. Og under der sånn ligger ternemagasinet hvor det sto 170 raketter av ulik type, fra kjempeskarpe raketter til øvelsesraketter lagret. Og det var der man da lasta rakettene i launcheren, som det heter på fagspråket, for da kunne bekjempe ubåt og skyte ut. Så rakettene, de skytes ut via et batteri på dekket som åpner en stor dom, som vi kaller det, som åpner seg opp, og så kommer disse rakettene opp, og så er de klar til avfyring.
Og da går de opp i geostasjonær bane, som vi kaller det. Altså, de går opp, og så søker de ned etter der hvor ubåten og eksploderer på å rekke disse seks rakettene. Et formidabelt fyrverkeri dette her var i drift. Og nå kommer vi til paranormale hendelser. Når jeg går her ombord på Narvik på natterstid og på kveldstid, når vi slokker ned etter å stenge for natta, så er det jo stadig ikke høre lyder som jeg ikke klarer å forklare hvorfor det er. Og det vi har oppdaget et par ganger her, når vi går ombord i skipet, det er at alle dører og svingskott som heter er stengt. Allikevel så er det en trekk i fartøyet. Og det er sånn som er litt sånn, hvorfor trekker det nå liksom? Og hvorfor trekker det bare, er det en sånn kald trekk innimellom? Og det er, ja, jeg har ikke tenkt noe særlig på det, men jeg kan jo kanskje være noe at det er noen som besøker fartøyet. Vi skal altså ombord i en fregatt, et krigsskip. Fy fader, så kult altså! Kult, Erik! Spørsmålet er jo, er dere klare for å gå ombord KNM Narvik? Oh yes! Yep! Let's go! Første steg inn. Og fy fader, altså så kult. Det var så høyt, ja. Hovedinngang. Nei. Det er det kuleste åket jeg har vært på, tror jeg. Fy fader. Det å gå inn på en sånn båt, så mye å se på. Det er plakater av ting, det er vimpler, det er alt mulig fra all over the world. Fy fader, så rått! Det er dritkult! Altså, god damn, altså! Jeg kommer så jævlig til å få solo i dag. Herregud, for en lokasjon. Altså, alle detaljene som er der, og bare det å få lov til å undersøke et krigsskip, det er stort. Det var en sånn liten drøm som kanskje gikk i oppfyllelse der. Det var mye inntrykk, egentlig. Sånn her har de jobbet, her har de vært i ukesvis, trangt og mye trapper, men utrolig fint inn på de spisesalene og sånne ting. Så jeg tror mange har koset seg der. Første inntrykket mitt når jeg gikk ombord på KNM Narvik, Jesus Christ, hva er det jeg har gjort? Altså, ikke nok med at vi liksom har klart å få tilgang til den lokasjonen her, men det å gå inn der for første gang, gå ned trapper, altså... Mind blown. Dette blir min første runde på båten, så jeg tenker at vi bare tar en... Jeg tenker at du explorer det, holdt jeg på å si. En kjapp runde rundt, holdt jeg på å si, og så har jeg med millimeter. Det er sånn at vi kan måle elektromagnetisk mens vi er på runde. Se om den her spiker oppover. Og så har vi også ekstra for å fange opp lyden. Den er også veldig viktig. Altså, jeg kommer ikke over hvor kult det faktisk er å være på båten som dette her. Det er spesielt sted å være på, for å si det er pent. Det er sjukt fett. Altså, dette her er noe som jeg har tenkt på i NGH-sammenheng i mange, mange år, liksom. Nå er du her. Ja. Nå er du her. Men sånn type sånn båt. Mm-hmm. Se der, ja! Hei! Hei! Er det noen her med meg?
Som du sikkert skjønner, hvis det var noen som gjorde det. Så går det an å gjøre noe sånt. Sånn at vi kan få kontakt med deg. Jeg heter Sara. Jeg har med meg Mari og Ida. Vi er jo her for å undersøke om det er noen her som er igjen. For det er jo veldig, veldig mye historie i disse byggene. Og vi har vært så heldige å få tilgang her. Så det hadde vært utrolig kult å kunne få prate med noen. Så det jeg har gjort, er at jeg har tatt med meg en del ting som skal gjøre det litt lettere for deg eller dere å prate med oss. Altså to sånne. Bra. Hvis jeg gjør sånn. Så kan disse for eksempel bli brukt til å svare ja og nei på spørsmål som jeg stiller. Hvis det er noen i bygget her som hører stemmen min, kom gjerne nærmere hit mot meg. Klarer du å for eksempel ta på den eller de to? Bare for å vise oss at du er her? Ja, kjempebra. Det var ikke kjempesterkt, men det er kjempebra. Jo nærmere du kommer den, se der ja, bra. Jo nærmere du kommer den, jo mer begynner den å lyse. Så bare prøv deg litt fram. Ja. Kan du få den til å lyse tre lys istedenfor to? Prøv igjen. Der ja. Kjempebra. Klarer du å få den andre til å lage mer lys? Er den lettest? Ja. Det virker som at du ikke har sånn kjempemye energi. Kan det stemme? Kan du prøve å få den til å lyse igjen da? Eller har du masse energi? Nei? Ja, men vi beveger oss oppover. Og så tar vi det herfra. Åja, der kommer vi oss ikke gjennom. Det gjør vi ikke. Nei. Ja, men dette er det der kontroll... Det her er jo det operasjonsrommet. Det her er kult. Det er helt merkelig at du ikke får noen utslag. Dette er kanskje noen som ikke står på, da. Nei, ingenting. Ja, nå hører vi regnet rett over oss. Ja. Ja. Ja, det er regn. Men nå skal vi... Altså, det rommet her er dritkult. Ja. Klarer vi å smette oss forbi her? Vi må jo greie det. Det går fint. Fy fader, så kult, altså. Ja, det rommet her er kult. Altså, sitte her sånn og ha kontroll på alt som skjer, det er jo helt vilt. Ja, her var sånn sambandsgreie bak meg her. De satt med en kryptotelefon og apparat. Oi. Ja, det er bare regnet som er litt våtsomt bort her. Men altså, hvor fett er ikke dette å oppleve dette her? Oi. Det er mye regn. Nei, men nei, nei. Det var mer sånn tyngre. Det var en stemme. Det hørte jeg ikke. Kan det ha vært fra HQ? Nei. Jeg hørte først tunge skritt. Det er noe som høres ut som skritt, og så er det liksom sånn der... Men det er så... Jeg klarer ikke å høre det dere hører. Nei, det er innimellom det kommer noe sånn der tyngre, ikke sånne... Om det er du som prøver å lage støy og lyder her sånn, kan du være så snill og prøve litt hardere og lage litt høyere lyder?
Ja, det er klokka. For den hørte jeg. Ja. Den båten vi er på nå, den har jo vært mange plasser rundt om i verden. Er det noen som har blitt med denne båten hjem hit til Norge? Det kan tenkes at dere ikke forstår hva jeg sier for noe, at vi snakker et helt annet språk. Men om det er noen som forstår hva jeg sier for noe, kan dere være så snill og gjøre dere til kjenne på en eller annen måte? Jeg har en mann som er i militæret. Oi, det var ordentlig knep. Ikke det norske, vil du bemerke, men jeg vet hva slags offring det er å være ja, borte fra familie, borte fra barn, borte fra alt som betyr noe. Hva var det? Nei, det kanskje var den. Ja. Nei. Ja. Jeg bare synes jeg hørte en sånn mini-stemme. Var det deg? Så kult! Det er jo kjempekult. Synes det var hyggelig at jeg pratet om min opplevelse med militæret? Det skjedde ingenting før jeg begynte å snakke om militæret og hvor mye jeg forstår situasjonen de var i. At de var vekk fra sine nære og kjære, altså i og med at min mann er i militæret, så kan jo jeg på en måte sette meg inn i situasjonen deres. Jeg føler at ved å gjøre det, så kunne jeg appellere til hva nå enn som var der. Og det gjorde igjen da at vi fikk en form for kommunikasjon gjennom REM-podden. Så det var kult. Ok, så du var i militæret? Ja, så bra. K2-Nika. Og den andre også. Nå er det stort felt her. Der ja, kjempebra. Var du lenge i militæret? Ja, du var det, ja. Tusen takk for det du har offret. Gikk du bort mens du var i militæret? Ja, du gjorde det, ja. Vi blir nesten litt sånn følelsesladet over at noen har gitt livet sitt for at vi skal ha det bra. Hadde du noen familie? Du hadde det, ja. Hadde du kone? Ja. Ok. Så du var, jobbet du i dette bygget? Nei. Men du jobbet i militæret. Hæ? Jobber du fortsatt i militæret? Det virket som at vi på en måte fikk litt kommunikasjon, og så... Der ja. Ja, ok. Så vi har det fortsatt på tråden. Det er bra. Ble du gammel? Du ble ikke gammel, ok. Så hvis jeg sier noen tall, så kan du lyse opp når det stemmer. Er det deal? Kan du få dem til å lyse opp hvis du skjønner hva jeg sier? Eller bare bekrefte at du skjønner spørsmålene? Det du kan gjøre, er at for eksempel den her, den har et batteri inni seg. Det du kan gjøre er at du kan dra ut energien fra det batteriet, for inni batteriet er det jo energi. Hvis du drar energien ut av det batteriet, så skal du ha nok energi til å kunne vise oss det på de grå boksene. Så der ja, nå fikk du til den mer. Funket det? I så fall, ja, i så fall er jo det kjempebra. Var du i 20-åra? Altså mellom 20 og 25? Du var det. Var du 20? Ikke 20? Var du så ung? Så du kone? Hæ?
Ok, så du var 20, du var ikke 21. Ikke 22. 22. Så 20 eller 22? 20? Nei, 22. 23. 24. 25. 26. Det er litt vanskelig å kommunisere med deg akkurat nå. Men jeg føler jo at vi prater med noen. Men vi setter uansett, jeg må, eller vi må gå nå. For det er noen andre som skal komme hit, som du sikkert kanskje har lyst til å prate med. Men vi setter veldig stor pris på at du i hvert fall prøvde å snakke med oss. Men før vi går, er det noe vi kan hjelpe deg med? Nei? Men det er jo bra. Jeg synes det er veldig betryggende at på en måte vi spurte jo har du det bra? Trenger du hjelp til noen ting? Mm. Og da fikk vi jo på en måte ikke noe svar som indikerte at okay, de trenger hjelp eller de trenger et eller annet. Så det virket jo som at de er der fordi de vil på en måte, og ikke fordi de må. Mm. Så det var jo en fin avslutning da, på en måte. Ja, så jeg får følelsen at det har de det kanskje bra da, ja. Ved at de er der de er. Mm. Nå er det på tide å slippe til noen andre. Det har gått utrolig fort. Det har det. Men vi har fortsatt. Og det tror jeg alle runder på denne båten kan klare. Det tror jeg også. Det er så mye kult å se på. Du rekker jo nesten ikke å gå til en av båtene og tilbake, liksom, uten å, da har du liksom brukt opp tiden. Ikke sant. Båten er mye større enn du tror. Det er den. Mm. Men det er fordi det er så mange ganger og rom og sånn, så du må opp og ned og frem og tilbake. Og helt kaos. Ja. Men mange timer igjen. Yep. Mye mer utforske. Yep. Så sender jeg neste time ut. Yep. Slik. Det ser så creepy ut nede der. Ja, det er bare sånn hull. En sorte hull. Sorte hull. Men det er jo spørsmålet, skal vi opp her, eller skal vi... Ja. Ja? Og så er det en til opp, da. Å ja, se der, ja. Så her er styrrom, ja. Opp. GSM. Jeg har tatt med, så har jeg to forskjellige typer instrumenter i hånda. Den ene registrerer elektromagnetisk energi, den jeg holder her. Den andre registrerer statisk energi. Det er to hjelpemidler du kan bruke for å prøve å få det til å få kontakt med oss. Og da kan vi prøve å kommunisere på en eller annen måte. Da kan jeg stille deg spørsmål, så kan du prøve å få en av de her til å reagere. Så hvis det er enklere... Kalibrering, kanskje? Nei. Ikke? Mm-mm. Gjør den ikke det? Nei, ikke den det. Ok. Ok, så hvis du skjønte det jeg sa nå, var det du som fikk den statiske til å reagere? Kan du få det til å skje en gang til? Jeg trenger en bekreftelse. Det kan ha vært tilfeldig på at jeg rørte... Ja, det var meg, tror jeg. Kanskje ikke? Det burde ha gått av nå. Det er ganske brå... Nei, det er ganske brå... Han legger ned, det skjedde når du var litt der. Ok, er det plastikken? Nei. Nei? Det er noe der. Det er noe rett foran deg, som er statisk. Hva er det som er statisk her da? Når det ikke er plastikken? Det er jo ingenting. Det kan jo ikke være noe statisk der. Det er ikke plastikken. I all verden. Men når jeg har den veldig nærme plastikken, så er det jo ingenting. Men jeg tar den vekk herfra. Det er jo ikke noe i lufta her eller som tilsier at det skulle vært noe statisk. Ok, jeg må bare prøve å flytte med meg på meg. Naturlig. Ok, nå begynner det å ligne på et veldig konsentrert om... Ja, nå gikk den av igjen der.
Ja, men det er veldig mye akkurat her. Oi, det var mange. Oi, var det deg? Nei, ja, det var mange. Den måtte jeg bare... Men det er så rart. Altså, han pleier jo ikke å lyse så mye. Vi må bevege oss i et helt annet område, bare for å ha noe sammenligningsgrunnlag. Altså, i forhold til militære og sånt da, så har jeg veldig mye i familien min som har vært militære. Blant annet min søster som har vært på Håkonsvern. Jeg vet at ting som har hørt til området her, ble sendt til Håkonsvern. Så sånn sett så har... Ja. Det stemmer. Jeg liker at vi deler egne erfaringer. Ja. Altså nå... Hvor tid var det båten? Husker du det? Jeg husker ikke... Årstallet er jeg dårlig på. Nei. Men denne båten har jo reist... Hva var det? Nesten 17 ganger? 37 ganger rundt jorden. Mm. Det var såpass mye, ja. Var den ikke 12 ganger på Svalbard? Mm. Ja, så han har jo fått kjørt seg litt, denne båten da. Har du vært med denne båten til Svalbard? Nå lyser han jo. Den har aldri pleid å være så aktiv. Men jeg skjønner ikke hva... Altså, hvis man skulle sett på naturlig forklaring da. Jeg skjønner ikke hva han skulle reagert på her. Jeg er litt fristet på å bare prøve å legge inn her bort og se om han faktisk endrer seg når du ikke rører deg. Det er helt godt. Hvis jeg... Men han skulle vært litt opp fra gulvet, det er det som er. Sett den inn til døra. Ja, men jeg vil bare han... Skal vi se. Vi må prøve her først. Ok. Jeg kan sette kåtene sine, for den saks skyld. Er det den du reagerer på? Ja, men når jeg var her i stad, så den gikk av litt sånn innimellom. Vi prøvde å teste litt, og det virker som at det er innimellom, så er det noen felter som gir mer signal. Altså, det er lys her, da. Det er det jo. Men... Ok, hvis det er du som får den grå boksen til å blinke ett lys, greier du å gå enda nærmere den boksen, og så får du til å lyse opp flere lys? Får du tre lys til å lyse? Ok, nå går den uten at noe er i nærheten når du gjør noen ting. Og så i K-tonen rett etterpå. Fy, det er noen stikkende rare greier her i brystet. Ok. Men det er her, altså i området her, er det veldig... Det er mye støv, for jeg blir sånn tett i halsen. Kan du få begge instrumentene til å reagere samtidig, greier du det? Og deg, Koton, og den andre reager til ikke, da. Greier du å få det til helt samtidig? Og få den grå boksen til å blinke, og den andre til å lage flere lys samtidig. Helst når jeg telte til tre. Jeg telte til tre nå, så kan du prøve å få det til. 1, 2, 3. Ok. Dæven. Oi. Det der kan ikke være vanlig... Det var litt mer enn vanlig knirk, altså. ...huslyd. Og det var akkurat da jeg telte til tre, så bare ok. Ja, den var veldig spesiell. Den var veldig tydelig. Og det ga seg ikke med ett, det bare fortsatte. Nei, men det hørte ikke ut som skritt. Nei. Det hørte ut som mer ting som på en måte datt, eller... Ok. Driver du og går oppå der? Hvis det var du som lagde de lydene vi nettopp hørte, kan du gjenta den lyden? Kan du lage akkurat de samme lydene en gang til? Det som er litt rart, at de der ble helt stille rett etter at den lyden kom. Var det noe som liksom... Det var ikke som det var noe som var der, så gikk det nesten opp, eller noe sånt? Ja. Og så borte. Ok, det der var litt sært.
Hvis du gikk bort derfra, kan du komme tilbake igjen og få dem til å reagere på nytt? Der er Koto. Men det er bare ett lys, det er veldig svagt. Men det som er rart, jeg har stått og sett på Koto nå. Den har jo ikke, den reagerer ikke ellers. Kan du få den der til å blinke ett grønt lys? Nå blinker han to ganger. Kan du få den til å blinke akkurat? Nå blinker den hele tiden. Det var bakopp, ja. Jeg tror, ja. Det høres ut som det er noe som driver og flytter på. Altså, det er mer enn vanlig. Ja. Det er ikke bare sånn ett knepp, liksom. Nei. Det er mer sånn der... Hva skjer der oppe? Kanskje du skulle vært der oppe likevel? Å! Det var en annen lyd. Den hørte jeg ikke. Ja, det var mer sånn du flytta på noe. Den var svakere, men det var ikke kneppelyd. Hør du det? Det er masse lyder der oppe. Jo. Hvis du er der oppe, kan du komme ned til oss? Hva skjer her? Det er bak deg, altså. Gud. Det der var bak deg. Det flytter seg jo rundt her. Ok, det der var faktisk creepy. Ja. Da fikk jeg frysninger. Altså, det er et eller annet som drar å flytte på seg rundt her, altså. Ok, vi tar den her. Prøv å legge det på bordet der. Kan jeg faktisk prøve på. Det der var faktisk creepy. Ja, men altså, det høres ut som noen drar å flytte på seg her. Ja. Men det her har vi opplevd før, Geir. At noe driver å flytte seg rundt og sånn. Da var det sånne type lyder. Ja. Men det her er faktisk ganske... Vent da. Og så dammer jeg en mot... Lurer på om det... Altså, Tonje har jo nettopp byttet batteri på han. Prøv å sette den der borte sånn at den peker mot... Da var det nok litt for nærmt da, ja. Der, ja. Kanskje det er lettere for deg å bare... Nå kommer jeg forbi den. Kanskje det er lettere for deg å gå foran den og få den til å spille? Enn det er å bruke det andre utstyret. Ja. Det var det jeg tenkte meg. Ok, bare for å bekrefte at du er der, kan du trekke vekk fra den sånn at den stopper å spille? Takk. Ok, det er kjempekult. Nå kan vi kommunisere med ja- og nei-spørsmål hvis du går bort. Likte du melodien? Du er veldig flink. Kan vi gjøre det sånn at når vi stiller deg spørsmål, og du er enig med oss, eller du har lyst til å svare ja, så får du den til å... Ja, bare trekk litt bort fra den, sånn at jeg blir ferdig med å prate. Ok. Så hvis du er enig, så kan du få den til å spille. Ok. Da er vi enige. Ikke sant? Good. Jobbet du på skipet? Jeg har bare en sånn rar følelse. Ble du med oss inn hit fra det andre bygget? Nei? Var du en av tyskerne? Nei. Er du født i Norge? Ikke vær genert, da. Ja, takk. Ok, så du er her fortsatt. Du bare... Vi stiller ikke riktig spørsmål. Er det sant? Ja, ok. Greit. Er du fra Horten? Altså, er du fra området her? Ja. Mm.
Nå får jeg frysninger. Det her er kult. Du er så flink. Kjempebra innsats. Ok, kan du... Ja, du er tankeleser også. Kjempebra. Så du er fra Horten. Men jobbet du i militæret? Du var ikke i militæret? Jo. Ok. Jobbet du i et av byggene her borte? Døde du i området her? For en drastisk vending det tok. Sorry. Nei, det går det fint? Går det bra med deg? Går det ikke for... Ja, bra. Ok. Bra. Levde du på 1800-tallet? Ok, Jenny må stille spørsmål igjen. Bare sånn, jeg skjønner at du er ivrig, for nå har du jo funnet noe som kan kommunisere med oss. Det er jo sykt kult for oss også. Det er det. Men levde du her på 1800-tallet? Ikke det. Levde du her på tidlig 1900-tallet? Ja. Så bra. Så du står ved siden av meg nå. Ok, så tidlig 1900-tallet da. Det vil jo si at... ja, var du her når tyskerne kom? Er det lov å spørre om sånn? Ja. Ja? Ok. Det var du, ja. Men det jeg bare lurer på nå, er det flere enn en person her? Er det kun deg? Det vil jo si nei, da. Vil det si at du løper frem og tilbake til utstyrene? Er dere to? Ok. Kult! Ok. Jeg må si du er utrolig flink, da. Det er imponerende. Ja. Ok, kult. Er du en mann? Du er ikke en mann. Hæ? Er du en dame? Men det her er jo spot on på spørsmål. Ja, det er det. Du får ikke så veldig mye mer spot on enn det der. Nei, det er noe av det beste jeg har vært med på sånn i forhold til altså, begge to, liksom. Ja. Ja. Tok du en liten tur ned før du kom opp igjen? Ja. Kjempet du under 2. verdenskrig? Ja. Da vil jeg takke deg for det. Det... Takk for alt du har offret for oss, for at vi skal ha det bra. Nå fikk jeg frysninger. Vi setter veldig stor pris på det. Veldig. Man får også, når man går her på... Ja, når man går her på skipet, så får man en sånn... Jeg vet ikke, man går rundt og har en sånn respekt. Var du høyt respektert? Ja. Det er bra, for det fortjener du. Absolutt, det fortjener du så absolutt. Vi er kanskje litt dårlige til å stille spørsmål, synes du det? Nei, du synes ikke det. Du er så hyggelig. Ja, altså hyggeligere folk må man lete lenge etter. Ja. For å si det sånn. Synes du det er hyggelig å prate med oss? Nei, nå får du gi deg. Tre trivelige damer. Hæ? Ja. Takk. Takk for det. Kan vi prøve å gjette alderen din? Er det greit? Kan vi prøve å gjette hvor gammel du var? Ok. Så hvis jeg sier et tall, og så venter du til jeg treffer på riktig tall med å begynne å spille. Ok?
Så hvis jeg sier... Jeg tipper at du ikke var 10, for du er alt for smart til å være 10. Var du... Ja, jeg vet du er ivrig! Jeg vet du er ivrig! Det hadde jeg også vært. Hvis jeg var på det skipet her, og så kommer plutselig noen og vil prate med deg. Var du i 20-årene? Var du det? Var du virkelig det? Var du 21? Nei. 22? 23? 24? 25? 26? Ah. Er det deg vi snakket med? Ja, det er det jeg begynner å lure på. Jep, den gikk av på samme... Takk. Er du sam... Vent litt grann da. Kan du trekke bort fra den, vær så snill? Bare få den til å stoppe og spille, sånn at vi kan stille deg et ordentlig spørsmål. Er du samme person som vi pratet med i det andre bygget? Det var noe seriøs kommunikasjon der. Altså, vi hadde jo bokstavlig talt 30 minutter med svar. Mm. Ja, og planen var jo det. Altså, jeg har jo ikke vært på runde på båten enda, så planen min var jo at jeg ville se mest mulig. Og siden vi hadde såpass mye bra kommunikasjon der oppe, så bare gikk jo tiden fra oss. Ja, vi tar ikke gå derfra. Nei. Jeg tror vi alle registrerte at det var at atmosfæren endret seg da. Ja, at det var et eller annet som endret seg. Ja, men på slutten der, så følte jeg liksom, ok, nå er det sånn der, nå er vi alene igjen. Ja, det var den jeg følte på. Så... Men ikke du? Nei, jeg har... Det startet vel egentlig når vi gikk bort til den ene enden der, hvor vi sto en del. Mm. Men en gang vi begynte å gå bort dit, så var det et eller annet som bare sånn, er det noe her? Og så begynte de lydene å komme, så på en måte bekreftet det. Og etter det så har den vært der hele runden, før det gikk. Velkommen tilbake til Karl Johansvern. Dag 2. Er dere klare? Yes. Mm. Før vi setter i gang med ny dag med etterforskning, så skal vi gjøre noe gøy. Uh-huh. Vi har nemlig vært så heldige at vi har fått 10 billetter til Marinemuseet. Kult! Så nå skal vi inn der og gå litt mer i dybden på historien. Og se om vi finner ut noe mer. Kanskje det dukker opp noe som vi kan bruke i etterforskningen. Dette her er så kult, ok? Dette er prikken over i'n. Å, fy fader! De har jo sånne dokker overalt. Dette her er jo... holdt på å si leketøy for voksne, men det hørte seg helt feil ut. Nei, det går fint. Da var det trangt. Oi! Oi, der ligger det noen å sove. Der er det en fyr som sitter med noen kabler. Det er Geir. Er det Geir? Her er det noen som sitter og tar imot radiosendinger. Det er Geir! Det er Geir! Veldig spesiell følelse. Men det er veldig sånn, jeg følte meg nesten som et lite barn igjen. Jeg bare ser skyter. Jeg... Du høres ut som skikkelig gutte. Ja, men jeg er jo en... Guttevalp. I en guttedrøm. Det er like morsomme som jeg trodde de skulle være. Eirik? Ja. Hvis det er jo. Ja, jeg ventet på den. Jeg tenkte på det før du sa det. Ost!
Her har du en gammel øks. Du er en gammel øks. Velkommen ombord KNM Narvik for siste gang, holdt jeg på å si. Mm. Nå er det siste dag og siste mulighet til å etterforske. Jeg skal gå ut en liten tur og fikse en liten greie, og så kommer jeg inn igjen. Så dere kan egentlig bare sitte her i sånn 3 minutter og fundere på hva som skal skje nå. Typisk, Eirik. Jeg tror vi alle er klare over hva som skjer nå. Det er vel det, ja. Nå kommer boksen. Kommer en liten boks. Er du klar, Mari? Nei. Overraskelsen her blir at Mari skal gå på sol både på båten og der. Åh, og tenk det. Jeg gir deg over bord snart. Det var 3 lange minutter. Mm. Ja, altså vi er oppe i... Kanskje den har mistet hele boksen i vannet, og så bare gikk alle lappene. Sånn. Og jeg ler om vi går ut, og så ligger Eirik og plasker i vannet og bare, hjelp! Ja, gjengen, da er det solo. Og jeg har med en gjest. Slutte dere alle sammen. Nei, nei, det gjorde du ikke. Ok, nå skal jeg vise deg en snap. Kjære Lasse, du er en gullgutt som rett og slett sponset hele produksjonen vår med ganske mye penger. Og det gjorde jo da at du fikk lov til å være med på et oppdrag. Se hvordan vi jobber og oppleve på en måte hvordan en paranormal etterforskning fungerer. Ja, velkommen til solorunde. Ja, ja, velkommen. Hvem stemmer for at han går solo? Yay! Vi hadde håpet at du hadde mistet den på vannet eller sånt. Du hadde håpet det, vet du. Vi hadde håpet det. Dere hadde håpet det, ja. Med deg ute. Med meg ute. Det har jeg hørt. Nei, nå er det solo igjen, folkens. Mm-hmm. Og nå har vi 2 bygg, så det er 2 solorunder. Den ene i det ene bygget, og den andre i det her. Og Lasse, du skal få æren av å trekke hvem som skal på solo. Great. Den er veldig myk, ta skjønn oppe der. Watch out, altså. Da var det mye lappet. Men hva, og hvem, hvilket bygg? Ja, vi starter med magasin B. Den som skal på solo. Her. Miljøen, da. Oh, lucky you. Skal han trekke begge? Ok, det var bedre. Du skal trekke begge. På følelsen, altså. Den som skal på solo i KNM Narvik, det blir... Sara. Hva sa jeg? Ja, du sa det i sted. Hva var følelsen på solo? Jeg var ikke overrasket. Lappen kom, og jeg... Let's go. Jeg kommer så jævlig til å få solo i dag. Jeg bare forskyver det fremover så langt jeg kan, jeg. Skal jeg undersøke en konteiner? Og hva i alle dager er det her for noe? Yes! Så da tenker jeg at vi setter i gang. Miriana gjør seg klar for solo i magasin B. Og Sara gjør seg klar til solo her på KNM Narvik. Og hvor lenge skal hun være ute? 45 minutter. Og ja, Sara, du må bevege deg minimum på 2 dekk. Ja, det går fint. Ja. Jeg skal gjennom hele skiten. Og jeg på solorunde. Jeg visste at jeg kom til å få solorunde på båten. Jeg var fullt klar over det. Ingen overraskelse. Så, let's go. Men jeg tenker jeg starter øverst i båten. Og så tar jeg og jobber meg nedover. Jeg tror det kanskje er lurt. Så jeg går helt opp. Her. Sånn, det er litt bratte trapper. Det er bra.
kondis. Ok, prøv å komme seg opp disse veldig smale trappene i tillegg. Det er ikke bare bare. Skal vi se. Der. Da var jeg oppe. Da tenker jeg at jeg går litt bortover gangen der. Setter opp litt utstyr og ting. Det var overraskende nok. Så er det ikke så ille som jeg trodde. Å være her helt alene. Var det meg? Ja, det var det nok. Ja, det var det. Så det er litt sånn da. Man er jo mye mer obs på lyder. Og bare generelt kjenne på stedet rundt seg når man er her. Helt alene. Men jeg synes det er moro også. Jeg trodde ikke jeg skulle komme til å klare å gå inn her engang. Altså sånn generelt på runde liksom. Solo, alene. Så jeg er litt stolt over meg selv. Skal vi se, vi tenker at jeg setter rempoden her. Skal vi se, jeg setter dere der. Jeg har tatt med meg en Paraforce. Når vi var her på runde i går, jeg, Jenny og Ida, så fikk vi kontakt med en eller annen person. Og den likte å bruke den her. Så det jeg tenkte var at jeg skulle prøve å sette den opp og se om, ja, om vi faktisk fikk noe. Jeg tror jeg setter den der vi satt den i går, og det er jo faktisk her. Kalibrerer den seg. Kanskje litt lenger bort, sånn. Da er den stille. Ok. Nå er jeg helt alene her. Jeg har ingen andre med meg. Med mindre jeg har med noen som jeg ikke kan se. Men, ok. Det blir tungt å holde den her lenge. Hvis jeg gjør sånn. Ok. Hvis det er noen her oppe med meg, som var her oppe med meg, Jenny og Ida i går, kunne du være så snill gjort deg til kjenne? Jeg tror vi fikk kontakt med en 26 år gammel mann. Kan det stemme? Ja! Ok. Hvis du står foran den, kan du gå litt vekk fra den. Takk! Kjempebra. Så du er her fortsatt. Det er jo kult. Men er du samme person som vi pratet med i går? Ah, kult. Ja, du liker den der. Jeg vet den er sikkert veldig enkel å
kommunisere med. Du trenger jo bare å stå foran den. Kjempebra. Ok, men da kan vi jo kanskje prøve å... Kanskje jeg kan stille deg noen andre spørsmål enn det jeg stilte deg i går. Fordi vi fant jo ut at du var 26 år gammel. Men jeg fikk aldri noe ordentlig svar på om du jobbet på skipet. Jobbet du på skipet? Ok, det var jo sant. Så du gjorde det likevel? Ok, jeg må bekrefte det en gang til bare for å... Ok, så du jobbet på skipet. Kult. Jobbet du her oppe? Med klokka. Klokke, TikTok. Jobbet ikke her oppe? Jobbet du... Jobbet du i etasjen under? Ikke i etasjen under. Men jeg liker at du husker hvordan den der fungerer. At du vet at når jeg stiller et spørsmål som du mener er riktig, så får du den til å spille. Og hvis det ikke stemmer, så spiller du ikke. Så du jobbet ikke her oppe. Og du jobbet ikke i etasjen under. Er du sikker på at du ikke jobbet i kontrollrommet? Ikke i kontrollrommet. Er du her fortsatt? Kan du gå bort og ta på den svarte boksen som ligger på gulvet der? Nå kjenner jeg at jeg begynner å få vondt i brystet. Det er etter angsten jeg fikk i sted, når jeg fikk høre at jeg skulle på sol. Så, men nå er det... Jeg føler jeg litt roligere nå, faktisk. Ok. Er det noen her? Kan du komme bort og si hei? Jeg vil veldig gjerne vite hvem du er. Kan du ta og banke på noe? Jeg er skvatt. Skal vi se. Herregud, det var min egen skygge. Nå er jeg redd min egen skygge også. Ja. Vi skulle bare sjekke at du var i live og at walken fungerte. Så bra dere passer på meg, takk. Vi passer på hverandre her. Lag en lyd. Jeg synes nesten det hørtes ut som skritt. Litt lengre bort. Det må jeg gå og se. Gå litt lengre nærme her. Her ser dere hvordan det ser ut. Ganske creepy, ja.
Er det noen her med meg? Kan du trampe? Kan du si noe? Hva heter du? Synes du det er greit at jeg er her da? Ok, jeg tenker jeg går her borte. Jeg synes det faktisk er litt ubehagelig her borte. Men jeg skal... Oi, helvete, hvor er det? Hva var det? Er det meg? Jeg vet ikke, jeg gjentar meg, men det er litt sånn opp og ned, opp og ned. For de som ser på, de får jo bare beklage. Åh, se på de der. Hver gang. Skvette hver gang. Jeg vil inn her, for her var jo... Ok. Her er det stille. Hvis jeg setter kamera her, så tror jeg faktisk man... Det var kanskje litt høyt. Eller var det det? Sitter det sånn da? Da ser jo man meg. Ok. Hvis jeg setter den veien... Jeg synes det er rart at den oppfører seg litt sånn der, fordi når jeg var helt på toppen. Hva verden var det? Hva er det som lagde lyd? Hva var det? Ok, hvis det er lettere for deg å kommunisere ved hjelp av for eksempel lyder, kan du kanskje lage en sånn lyd? Det var et kjøleskap.
Det virker jo veldig, veldig stille. Ok. Prøver vi å gå. Som skjedde. Etter annet plutselig stod det at minnekortet var noe feil på. Men jeg hørte jo dunk i rommet jeg satt i. Så jeg må bare se om jeg hører de dunkene igjen. Men det var jo egentlig det jeg ba om. Jeg gjorde jo det, før minnekortet døde. Så spurte jeg om noen kunne dunke hvis det var lettere å kommunisere på den måten. Og så plutselig klikket kamera. Og så begynte det masse dunkelyder fra den veggen der. Og jeg tror ikke det er noe mer på den siden der. Brukte samband. Og spurte de andre om det er noen som går over meg, eller er ute, eller et eller annet. Og de sa at det var det ikke. Det var bare Frank gikk rundt på HQ og fiksa batterier. Men HQ er jo... De er jo ikke her. Å, herregud. Jeg trodde jeg så ut... Jeg trodde jeg så ut av ansikt der nede. Men det var det ikke, heldigvis. Det er litt det der med at det er veldig lett å se for seg ting, på en måte, nesten. Når man er og går rundt her, spesielt når man er alene, ikke sant? Så det er ikke noe rart. Se på det der. Oi. Hallo? Jeg synes jeg hørte en stemme nede. Men jeg vet ikke. Det er jo litt det der igjen. Jeg bevegte meg litt da. Men jeg skal sette kameraet her. Ok. Er du her borte da? I dette området? Jeg vet ikke om kameraet ser hele hodet mitt nå, eller... Ja. Kan du gjøre deg til kjenne? Kan du trampe? Jeg syntes nesten at jeg vet ikke om det kan være bare håret mitt, men det kjentes nesten som at jeg ble tatt litt på håret.
Er det noen her som kan lage en lyd for meg? Det må vel være de oppe. Og her da. Oi, den her var større. Det var sko. Nye sko. What the frick? Er det sånn satt seg på seg? Nye sko. Nye sko. Nye sko. Kjennes ut som noen står. Jeg tror jeg må bare stelle meg inn til her. Kjennes ut som jeg trykker på ryggen min. Og det er en kjeledress. Solo. Miriana er i B-magasinet akkurat nå. Stakkars, her er det så kaldt. Gudene vet hva som er der, for å si det sånn. Hvis jeg setter meg her, er det greit? Hæ? Jeg aner ikke hva som skjedde, men jeg håper at opptakene mine er der. Jeg driver og har mye kameratrøbbel. Hva er det som er problemet nå, Sara? Nei, altså, jeg har fullt batteri, og jeg har fullt minnekort. Men det bare skrudde seg og holdt det på siden. Det stoppet å filme. Jeg fikk det på igjen nå, men det bare stoppet. Tyder du på at det er et eller annet som kanskje ikke vil at du skal filme? Ja, du trenger ikke å si sånn når jeg er her alene, takk. Du har ikke så veldig lang tid igjen, men du kan fortsette de siste to minutter som er igjen. Ok, nå har jeg hørt et skritt her. Hva er det som skjer? Ja, men det var ikke Frank jeg hørte her nede, og nå zoomet kameraet mitt av seg selv. Ok, det er jo litt merkelig. Ja, ja. Disse to minuttene her kommer ikke å gå sakte. Kameraet mitt døde tre ganger. Alle filene mine ble korrupte. Vi klarte å redde dem. Men når kameraet mitt døde, så begynte det å komme bankelyder fra veggen ovenfor meg, som da er veggen til utsiden av skipet, som da ligger under vann. Så det gir jo ingen mening. Altså, hva det var, jeg aner ikke. Men når jeg skulle ut av det rommet, så hadde jeg nesten ikke lyst til å gå ut av det rommet, fordi jeg følte at det sto noen der i gangen. Så det var ubehagelig, men det var gøy. Det gikk veldig bra. Det var... Etter fem minutter så var jeg helt... var ikke noe som... Jeg var helt rolig. Det var som å gå der midt på dagen, liksom.
vi har med oss en, skal jeg kalle det, ufrivillig... ufrivillig frivillig. ufrivillig frivillig gjest. En generøs frivillig. Veldig generøs gjest. Grunnen til at han er med er fordi at han ga oss 10.000 kroner i spleisen som vi la ut. Og de som donerte så mye skulle da få lov til å være med. Det så på ikke jeg. Oppdrag. Så veldig lite skritt. Nei, ikke enda. Nå har jo Lasse fått være med litt på B-foto i båten, sånn at han har i hvert fall fått sett hvordan det ser ut her. Så vi ser hvordan det går på runde. For det her er jo første runde av di. Ja, det er helt riktig. Ja. Er du klar? Ja. Ja, så er det, bare så mørkt da. Jeg har ikke, ja, du har lys. Her har vel ikke Lasse vært oppe da. Nå har ikke sett hvordan det egentlig ser ut her. Nei. Det er ikke at du ser så mye heller. Skal du være med å trykke på den røde knappen? Jeg så en rød knapp til nede. Åja, men den er mer morsom. Er du sikker på det? Den er helt der borte. Hvis du går helt igjen der. Så er det en sånn rød knapp, og så står det noe spennende der. Det står fyr? Ja. Ja, men vi var jo nede i rakettrommet i sted. Ja, men her er det anti-ubåtvåpen. Å, faen. Ja, vi fyrer ikke den. Nei. Det kan bli dyrt. Det kan fort bli litt kostbart. Jeg skal bare se hvordan vi skal stå her. Jeg tenker jeg bare kan sette den veien. Ja, du skjønner. Eller ikke. Greit. Det er sånn der, ganske lavt under taket her også. Ja. I omgjør ikke gå inn i det rommet. Jep. Men skrudde du den på? Ja. Test, jeg tror han skal, men han har nok... Ok. Det er bare noen ganger han lager lyd. Sånn. Da er det ikke så mye man snubler her. Da kan jeg skru av det. Ok, hvis det er noen som er i det bygget her sammen med oss, så har vi veldig lyst til å si hei. En svak bankelyd bak meg. Lagde du en bankelyd? jeg tror det er regn nå. Det drypper. Ja, det er nok mye... Ikke paranormale lyder, tror jeg. Ja, det var litt mer spesielt. Det var mer spesielt. Var det du som var borte ved den boksen som lyser litt rødt nå? Kan du gå bort og ta på den en gang til? Jeg husker, det er en stund siden jeg har skiftet batteri, så hvis den blir helt klikk, så kan det være... Ja, men det der var jo ikke klikk. Nei, nei, overhovedet ikke. Nei, det... Ok. Nå har du fått den til å blinke to ganger. Kan du få den til å blinke to ganger fort etter hverandre? Hvis du ser det lyset som lyser blått... Åh, begynner selv å stemme, for det er kaldt. Var du en offiser? Der ja. Takk. For å bekrefte, var det deg for å si at du var en offiser? Ja. Da tar vi det som et ja. Er det riktig? Få den til å gå av en gang til hvis det er riktig. Er det du som gjør at jeg føler på hodepinne? Det er så rart at det går av på samme plassen. Ja.
Kan han ha brukt opp all energien sin på det lille der da? Mm, det kan han. Eller det kan jo være mye for han. Eller den. Mm. Men det som også var spesielt var at han gikk, det var akkurat som det gikk den veien, og så fortsatte det rundt. Har du lyst til å prøve noen spørsmål, Lasse? Jeg har egentlig ikke noen spørsmål, altså. Nei. Nei, man blir litt sånn tom for spørsmål når man ikke får... Vi kan prøve å gå et annet sted, da. Ja. Fikk veldig mye respons opp i... Tårnet? Ja. Broa? Jeg skjønner på hva jeg sier tårnet. Vi kan prøve der oppe. Det tror jeg var ankelen min. Men jeg hørte ikke, så det er greit. Nei, jeg hørte det faktisk. Ja. Eller hvis du har lyst til å prøve den, så kan du gjøre det. Kjempefint! Den har i hvert fall helt nytt batteri. Ok, har du det? Ja, jeg skiftet det jo på siste oppdraget. Og det batteriet var det lenge, men... Ok, kan du gå bort ifra den nå, sånn at vi vet at, at det er du som er der og får den til å spille? Den var jo... Den bare går, da. Hvis ikke du går bort ifra det nå, så må jeg skru den av og flytte litt på den. Altså, han skal jo... For det første så skal han jo ikke treffe noe som helst, og så nei, det... har han jo vært stille veldig lenge. Han har stått stille en stund. Hm? Er... Ok. Hva er det for noe? Nei, jeg har ikke skru den av. Jeg bare rakk så vidt å komme... Åja, du rakk ikke å skru den av. Ok. Nå skruer jeg den av. Altså, ok. Men jeg vil at du skal være litt borte fra han. Sånn at han slutter helt å spille. Vent da, jeg skal bare prøve å gå foran her nå. Ok, det skjedde jo ikke noen forskjell da. At han... Vent da. Men han gir seg jo ikke, selv om jeg... Nei. Ok, nå skruer jeg den av. En. Gjør det. To. Tre. Greit. Men altså, han treffer jo ikke noe, så jeg vet ikke helt. Men det er bare det å prøve å kanskje få den litt opp fra... Skal ikke ta en stol som står der, da? Ja, det tenker jeg på. Sett den på en stol, sånn at den bare kommer litt opp fra gulvet. Det står her. Det er første gang i historien som den har reagert på noe trekk eller... Nei, nei, den gjør ikke det. Så det må jo være noe annet rart, men... Ja. Greit. Da prøver vi igjen. Det var liksom så bra timet han, jeg sa at vi hadde satt opp mere. Nå kom det skikkelig... Men det var deg igjen, jeg. Hm? Det kom et skikkelig dunk, liksom. Det kom etter rett før du sa det. Ja. Ja. Nei, men altså, det var skikkelig sånn. Jeg hørte det, men jeg trodde det var fra... Var det deg? Hva da? Jeg hørte det samme igjen. Det var ikke Tonje. Nei, altså, jeg har ikke gjort noe annet sånn... Noe sånn her. Jeg lager jo ikke noe lyd. Nei, altså, det var sånn ordentlig dunk. Ja, det er Tonje. Det er meg, ja. Det ja. Men nå kom det en lyd samtidig med Tonje, som jeg også hørte. Ja, for jeg synes det var ekko på en måte. Altså. Ja, men det var ikke Tonje der. Men hvor kommer det fra? Ok, vi bare stå helt stille og bare høre litt. Ja. For nå kom det en del lyder. Du skrudde på den på den, eller? Jeg har ikke skrudd den på. Det var bare meg. Oi! Men jeg tror det er når vi går. Ja, det hørte som stemme. Ja, det hørte jeg ikke. Bare gå tilbake og gå akkurat sammen, bare så vi hører meg. For da borte i området her, jeg og Erik hørte stemme i stedet. Sånn. Og så går vi inn igjen, Tonje. Nei. Det er ikke noe som ligner det helt tatt. Nei.
Men det er noe med det området her, altså. Greit. Jeg vet faktisk ikke hvorfor, men jeg synes det var veldig ubehagelig å stå akkurat her. Ja, nei, som sagt, det er ute i gangen der, altså Litt plass. Jeg skal filme deg. Neida, vi må utfordre oss selv. Dette klarer vi. Ja, ja. Dette fikser vi. Oi. Det er meg. Det var Tonja. Åja. Er det noen som er inne i det rommet her sammen også? Her inne føler jeg liksom ikke at det var noe. Nei, jeg synes det var ekkelt. Men det er ute i gangen. Ja, men altså, det er fordi det er et bare... stort område, eller noe? Nei, altså, jeg og Erik hørte stemmer der i sted. Men en gang vi kom inn i rommet der, så hørte vi stemmer, liksom. Ja. Lytter vi oss igjen. Jeg tror vi prøver litt ute i gangen her, altså, for det... Nå står den der, da. Den kan stå der. Kan den bare stå der? Kan du sette den litt lenger bort, denne her? Skulle ikke den ha reagert nå? Eller er den ikke så lang? Nei. Den er... Ok, greit. Ganske kort rekkevidde, holdt jeg på å si. Vi er der, ja. Det er så ganske. Oi, det var på grunn av jeg flyttet meg. Ok, hvis det er... Ok. Som sagt, det området her, det er et eller annet her, altså. Det er veldig typisk dårlig batteri, da. Men det finner vi jo snart ut. Ja, men da burde den jo... Hvorfor det? Vi har akkurat brukt den der inne. Jeg har skrudd den av og på, da. Så jeg vet ikke om det har noe å si, men... Det er jo... Gjør det en gang til, da. Bare skru den av og la den være av i 10 sekunder. Og så skru den på igjen. Og så flytt den 2 meter lenger bort. Ja. Ok. Ok. For da skal den jo ikke bli stille igjen, da skal den jo bare fortsette å klikke. Og så flytter vi igjen tilbake. Nei, men bare vent litt. Hvis det er noen som skjønner hva jeg sier, som var borte på den nå. Er det bare jeg som kjenner at det ble iskaldt nå? Nei, det er kaldt her. Ja, men det kom trekk, liksom. Ja, først trekk. Spesielt. Veldig, veldig spesielt. Mm. Jeg vet ikke helt det. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg vet ikke hva som skal oppsummere det. Nei, men du vet kanskje ikke helt hva du skulle forvente heller. Nei. Jeg gikk ikke inn med noen forventninger. Nei. Det var veldig rart. Mm. Altså, det at det var båt seg selv gjorde hele oppdraget ganske unikt, da, vil jeg si. Så veldig sånn omveltning, egentlig. Men også spennende der også, da, på en annen måte igjen. Og ikke like tøffe historier. Det er jo alltid tøft å høre om krigen og alle som døde under krigen. Men du får ikke den type forhold til det, som du vil kanskje gjøre når du hører ting som barn har opplevd. Da.
på den måten. Vi var en liten gruppe som fant et helt rom nederst. Det var vel maskinrommet, var det vel. Og det å gå ned i der sånn, og gå på alle fire, og krype og krabbe og komme seg frem, det var så gøy. Det var kjempekult. Så nei, alt i alt, favorittplass, uten tvil. Mye av det som er interessant med den serien her, det er jo det at vi setter oss veldig inn i historien på stedene. Så vi går ganske dypt inn i historien, og ser om vi liksom finner en relevans mellom historie og eventuelt det vi opplever. For å se om det trigger mer aktivitet på lokasjonene. Det var kjempespennende. Du har jo tilgang til noe som ikke mange andre har, så det blir jo en helt annen på en måte vibe. Altså du føler deg litt beæret over å få lov til å gjøre det, og så går du rundt, og så slukkes lyset. Og det er bare røde lys på, og plutselig står du der og tenker, hva faen skjer nå? Vi kom inn her i går og skulle begynne å filme innklippsbilder til episoden. Og før vi omtrent har satt beina inn døra, så begynner det å skje ting. Jeg har hørt små barn springe og le. Og når jeg sitter der alene på kveldene. Altså, jeg har sett en mann som ikke er der. Plutselig ser vi en mann som går forbi en søyle, og så forsvinner. Det jeg tenker er at vi kanskje bare skal spasere litt rundt. Bare for å se om vi fanger opp noen stemmer mens vi går. Jenny!